Geologi berører alle. I løpet av en dag er vi alle borte i geologi, kontinuerlig nesten. Mitt navn er Espen Torgersen, og jeg er forsker på NGU. NGU gjør geologisk kunnskap tilgjengelig for folk. Alle tingene vi eier, alle tingene vi bruker, de inneholder gjerne stein eller mineraler som er utvunnet en plass. Så er det på geologiske betingelser. Hva er for eksempel den beste plassen til å ha dyrka mark? Hvor er det lurt å bygge veier og tunneller? Hvor er det vi bør sette opp merdene hen? Disse er viktige samfunnsspørsmål. Og det er en sånn type kunnskap som vi på NGU sitter inne med. Når jeg snakker om at jeg er geolog, så tenker veldig mange på at du enten jobber med olje eller går rundt i fjellet og hakker med stein. Men geologi er så mye mer. Det som er alltid fascinert med geologi, det er at det er en historie bak det. Og faktisk så har Norge en veldig rik geologisk historie. Og det har vært med å skape det landet vi bor i.